nå er det kommet til de største fritt frambrua som bygges i Norge. Altså, da er det å snakke mest om bredda. Det her er en betongkasse med tre stegvegger, som er den første i sitt slag i Norge. Brua er ca. 700 meter lang og er knappe 24 meter brei. Det er altså fire kjørebaner, én gangbane. Brua består av ca. 20 000 kubikk med betong, 4000 tonn stål. Det produseres ca. 175 000 timeverk av våre fagarbeidere. Brua består av åtte akser med fundamenteringsløsning, alt fra en senkekasse på KT minus 31, til borra perler, til slått perler, og til en vanlig fundamentering på fjell, som da landkarret er. Reinertsen er veldig trivelig. Vi har et godt miljø. Vi har jo forskjellige avdelinger i Reinertsen, og de avdelingene er ikke så store, så at alle sammen kjenner alle. Så trives veldig bra. Det som vi jobber veldig mye med, at vi har veldig god kommunikasjon. Vi har regelmessige møter. Vi er veldig opptatt av at alle skjønner gangen i alt vi skal gjøre. Og så sier vi samtidig at hvis det er noen som lurer på noe, så er det lov til å spørre opp igjen mange ganger. Så vi er veldig opptatt av at alle skjønner og har gangen i den måten som vi jobber på. Det som er forskjellen her er vi ute i havet. Her altså vet ikke vi nesten her fra dag til dag. Vi har stor sjø, vind og sånne ting. Så vi er veldig avhengig av det som vi har i dag, fint vær. Å jobbe her i firmaet, Reinertsen, det er en veldig bra arbeidsplass. Du har en arbeidsgiver som bryr seg om folka sine. Når til og med den øverste lederen vår, han er veldig opptatt av at alle skal ha det godt her. Vi skal faktisk ha det bedre på matsiden, for eksempel, her eller hjemme. Og han er på hyppige turer hit opp til oss på å se og følge dem opp hvordan vi har det. Derfor så har vi samme folk som har jobbet her i mange, mange, mange år. Det er brua her er brei, da. Det er det som er utfordrende med meg. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes ikke jeg er en utfordrende. Hahaha.